Du er historien du forteller deg selv om deg selv. I begynnelsen er en stein bare en stein. En kvist bare en kvist. Og i hytta bare varmen etter vindkaster. Men når historien går sin gang og blir større sammen med deg, kan steiner bli til trådel, sa sovna i solen. Kvister ble til noe. Og ei hytte ble til det du minnes beste ifra den våren. Så kan en kvist bli til en kompis. Og en steiten ble til en veiviser. Mens historien om deg vekser, og du vekser. Og du forteller historier, og du blir en veiviser. Og i begynnelsen var denne steiten bare en stein. Og nå er han en gammel venn. Du er historien du forteller deg selv. Om deg selv. La den historien være god.